Ja, neste emne er oppgaver som starter med blandet tall, og vi ser på alle de fire regnearter. Noen oppgaver starter med blandet tall, og de kan være vanskeligere å starte med enn andre oppgaver. Fordi du må først gjøre om de blandet tallene til uekte brøk for å kunne regne videre. Så vi har det her uttrykket først. 2 3 åttendel pluss 5 2 sjuendeler. Nå skal vi gå videre her. Vi må først gjøre om begge de her to til uekte brøk. For bare når de er blitt brøka, går det an å regne videre med dem. Så vi tar den gamle metoden. 2 ganger 8 pluss 3 åttendeler. Nå setter vi en pluss her. 5 ganger 7 pluss 2. 7 deler. Så regner vi ut hva det her blir. 16 pluss 3. 18 deler. Pluss 5 pluss 2. 7 deler. Får vi 19 8 deler. Og vi får pluss 37 7 deler. Ja, her skal vi da plusse sammen to brøker som har forskjellige nevnere. Og da er det om å gjøre å huske hvordan man gjorde det. Det var jo ganske enkelt ved at du tok og utvidet den første brøken med nevneren i den andre brøken. Og utvidet den andre brøken med nevneren i den første brøken. Så det vi skal gjøre her, det er da å ta 19 ganger 7. 8 ganger, delt på 8 ganger 7 pluss, så er det 37 ganger 8 delt på 7 ganger 8. Begge nevnerne vil jo da bli 56, så vi vet at nevneren her vil være 56. Så da finner vi ut hva 19 ganger 7 blir. Og det kan jo hende at du har lov å bruke kalkulator på den delen av oppgavesettet som det snakker om her. Det er ikke sikkert. Så jeg tar bare og setter opp her hvordan du ganger 19 med 7. 19 ganger 7. Da starter vi alltid bakerst. 7 ganger 9 blir 63. Tre tall her. 6 tall i minnet. 7 ganger 1 blir 7 pluss 6 blir 13. Så det blir da 133. Så regner vi ut hva 37 ganger 8 blir. På samme vis. 8 ganger 7 er 56. 8 ganger 3 er 24 pluss 5 er 29. 296. Skal vi plusse sammen de to tallene? Det er kanskje litt vanskelig å gjøre sånn når de står ved siden av hverandre, så det kan vi jo gjøre på denne måten og setter dem under hverandre. Og da starter vi også alltid bakerst. 3 pluss 6 blir 9. 9 pluss 3 blir 12. 2 ned, 1 i minnet. 1, 2, 3, 4. Så da får vi 429. 56 deler. Og det vi har fått nå, det er jo svaret på et vis, men det vi har fått ut er jo på feil form, fordi et svar skal alltid stå som blandet tall i stedet for uekte brøk, og brøkdelen i det blandet tallet skal være mest mulig forkortet hvis det går an. Så det vi da må gjøre, det er å prøve å finne ut hva i verden er det her slags heltall som skal stå først i det her tallet her. Ja, vi har ikke noe valg hvis vi ikke har kalkulator. Det er å skrive opp hele 56 gangen. 56 pluss 56 blir 112. Pluss 56 blir 158. Pluss 56, nå begynner vi. 6 pluss 8 blir 14. 5 pluss 5 blir 10. Pluss 1 blir 11. Vi får da 214. Kanskje det ikke var så ille her allikevel. Så
da får vi 56 pluss det her blir 270. 326. Når vi kommer til 200, så... Oi, noe gikk galt her. Det skal være 68 der. Det skal være 24 der. Det skal være 80 der. Det var 30 der. Men der har vi kommet til 5 ganger 56. Så jeg legger til 56 her. Da får vi 2, 8, 9. 392. Og så da legger jeg 56 til her. 8. 14. Og da går vi over til 448. Og legger til 56 på den. Da får vi i hvert fall over 500. Vi får 504. Legger til 56, så får vi 560. Det her er da hele 56 gangen. Kanskje det vil ta lenger tid for deg å finne ut av det. Men har du ikke noe annet enn bare blyantens hjelpemiddel, så blir det sånn da. Og så finner vi da det tallet som er litt mindre enn 429 i 56 gangen. Og det er det her. 392. Da har vi kommet til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ganger 56. Så det her er da 7 hele. Som jo da egentlig er 392 56 deler. Og så har vi noe igjen altså. Vi kan telle oss oppover her. Vi har 8 opp der pluss 29. 8 pluss 29, det blir 37. 56 deler. Så det her svaret på hele oppgaven blir 7 hele og 37 56 deler. Nå er det klart at du må nok kanskje rydde opp i ting her før du kan føre inn noe sånt det her. Det her. Vi er jo over på ganske vanskelige oppgaver nu. Det er tilsvarende når det er minus. Du må gjennom hele det her styret her. Gjøre om de blandet tallene til uvekte brøker. Finne fellesnevneren. Gange med ganske store tall. Og til slutt fra den nok så store kanskje noen gang uvekte brøken, så må du gjør det om igjen til blandet tall. Så jeg gidder ikke å vise minus her. Vi tar bare gang. Vi tar bare de samme tallene. 2, 3, 8 del gange 5, 2, 7 del. Nå har vi jo gjort om til blandet tall her borte. Så vi vet jo hvilket blandet tall det blir. Vi får 19 åttedeler. Gange 37 sjudeler. De her to, de regner man da ut med sånn oppstilt regning. 19 gange 37. Starter vi bakerst. 7 gange 9, 63. 7 ganger 1 er 7, pluss 6 er 13. 3 ganger 9 er 27. Og da flytter vi oss en plass frem. 3 ganger 1 er 3, pluss 2 er 5. Og så plusser vi sammen her til å se frem her totalen her. Og får 703. Så vi får ut 703, 56 deler. Og så heldigvis for oss så har jo vi skrevet opp 56 gangen, men vi ser at det må bli mer enn 10. Så vi kan jo først ta ut 10 av de her. Nå skriver det som 560 56 deler, det samme som 10. Og hva har vi igjen da? Vi får se.
703 minus 560. Må vi låne 4 og 143. Så pluss 143 56 til det. Og så ser vi at det tallet som litt mindre der, det 112. Så det blir 10 pluss 2. Nei, vi skriver 112 56 til det. Pluss, og hva vi har igjen nå, 143 minus 112. Jeg husker jo at det her blir 2. Vi får 10 pluss 2 pluss 31,56 til det. Og heldigvis for oss så går det ikke an å få kort her. Og 10 pluss 2 det blir jo 12 og 31,56 til det. Ok, det svarer på den oppgaven. Det er deling, samme oppgave. 2 3 åttendel gange, nei, delt på 5 2 sjudeler. Gjør det om til uaktiv brøk igjen, 19 åttedeler delt på 37 sjudeler. Og da var jo trikset når du deler at du snur brøk nummer 2 på hodet, og så ganger du 19 åttedeler gange 7 37 deler. Da du ganger teller med teller og nevner med nevner. 19 ganger 7. 7 ganger 9 er 63. 7 ganger 1 er 7 pluss 6 er 13. Du får 133 der. Så det er 8 ganger 37. Og når jeg har et ensiffra tall foran et tosiffra tall, så bruker jeg ofte bare å snu på det, så jeg slipper å gange flere ganger. Jeg skriver det her opp som 37 ganger 8. Det kan godt hende at du liker å stille opp sånn som det står her, men jeg liker å ha det sånn. 7 ganger 8 er 56. 8 ganger 3 er 24, pluss 9 er 29. Det blir 296. De her tallene, ja, vi kan jo sjekke, går det an å dele 133 på 3? Nei, det gjør det ikke, fordi 1 pluss 3 er 4, pluss 3 er 7, og 7 kan jo ikke. Når tversummen er 3, så går det an å dele det på 3. Men går det an å dele det på 7? Ja, det gikk faktisk. Så 133, det er det samme som 19 ganger 7, hvis de faktoriserer tellen. 296 kan i hvert fall deles på 2. Da får vi 148, som igjen kan deles på 2. 2 ganger 2, og deler den her på 2 igjen. Da får vi 74, og det betyr at vi kan gange enda en gang med 2. Da får vi endelig 37, som ikke kan deles mer. Så du ser at her er ingen felles faktorer. Så det endelige og beste svaret er faktisk 133, 296 deler. Så omtrent så stykk kan gangdeling av pluss og minus bli når du holder på med brøk. Så oppgaver som starter med blandet tall er på en måte de verste. Vi skal til slutt se noe på hvordan vi skal forholde oss når det er hele tall og brøk som skal plusse sammen eller minus på det. Jeg kan skrive opp noen oppgaver til det her. Og dem er ganske vanskelig å gjøre, så det blir et helt sett med oppgaver på et eget ark på arket bak her. Ok, da blar jeg om, og så skriver jeg opp 4 oppgaver her. Oppgaver.
1, 3 og 2 femdeler, pluss 2 og 4 syvdeler, er lik 2. Den minste oppgaven må passe på at det skal bli større. 5 og 3 nideler, nei, ikke nideler, 8 deler, minus 2 og 5 sjette deler, er lik, og oppgave 3, 2 og en halv gange 3 og 2 sjudeler. Og til slutt et delestykke, 3 og 4 sjudeler delt på 4 og 9. Nei, vi gidder ikke å bruke så veldig store tall, så vi går ned til 3 femdeler. Altså 3 femdeler, det blir kanskje litt utydelig der. Greit. Det de oppgavene du skal prøve å gjøre. Og hvis du skikkelig god i brøkregning, så skal du faktisk også kunne få de her til. Selv uten kalkulator. Tro det eller ei. Og lykke til. Hold på å si på reisen, som han sier i eventyrene.